Kjære MM-ere, dere veldig spesielle for oss. Dette den siste konserten på Moment Store, og vi så glade for å være sammen med dere. Vi så takknemlige for at vi har dere, og vi vet at vi aldri har vært her uten dere I dag. Vi setter utrolig stor pris på alt det dere gjør for oss hver eneste dag. Tusen takk for støtten dere har gitt oss gjennom hele Moment Store. Tusen takk for at dere kommer på konserter. Tusen takk for at dere synger så høyt med på sangene våre. Tusen takk for alle emnene som dere maler I fjeset deres, alle plakatene og flaggene dere har laget. Tusen takk for alle bilder, video, edit dere lager til oss. Vi ser dere alle sammen, og spesielt takk til alle dere som har vært MM-ere lenge. Tusen takk til Gunnarsen World. Tusen takk til Go_MMers. Tusen takk til Gunnarsen Swag. Tusen takk til MMR_World. Tusen takk til _MMRPower_. Og I dag så vil vi også gi en ekstra takk til en spesiell MMR. En MMR som har vært fan I mange år, og som vi har lagt merke til over lengre tid. Denne MMR'en alltid veldig snill mot oss og alle rundt oss. Altid veldig støttende, og en god venn av mange andre MMR'ere. Han reiser på tvers av Norge, og til og med over landsgrensene for å se oss. Og vi vet at I dag hans konsert nummer 20 med oss. Det ganske utrolig. Tusen takk, Øyvind Mørkedal. Kjære MM-ere, keep up the good work. Vi kunne ikke ha gjort dette uten noen av dere. Vi setter ekstremt stor pris på dere, og vi gleder oss utrolig mye til fremtiden sammen med dere. Vi veldig snart klare med ny musikk som vi har laget for dere, som vi håper dere vil like. Det kommer mange flere konserter, både I Norge og I andre land, og vi gleder oss helt ekstremt mye til at vi skal oppleve alt dette sammen med dere I tiden fremover. I kveld den siste konserten med fullt band og dansere på Moment Store. La oss gjøre dette til den beste noensinne. Vi lover å gi alt vi har. Dere klar?